Yo, folkens! Mitt navn Yousef Hadaoui. Jeg komiker, og jeg også synlig innvandrer. Og jeg skal være konferansier for usynlige innvandrere. Nei, innvandrere, eller hva? Hvem vi? Nei, nei, ikke... Jo, innvandrere også, men altså usynlige syke. Altså, det bursdagen til Norsk Revmatikerforbund. 15. mars. Oi, oi, oi! Og usynlig syk, det blir jo det. Var det du sa du skal være konferansier? Jeg skal være konferansier. Ja. Det begynner å nærme seg på tide å kanskje sette seg litt inn i... ja. Se oss på Norsk Revmatikerforbund på Felix Kino eller livestream på nett. www. Eller hvor faen har man ser det? Ja, det en side som heter Facebook som du kan se det på. Facebook, ja. Blant annet. Nå var det, synes jeg du var ganske flink. Nå er jeg der. Ja, nå er vi der. Ja, nå er vi der. Vi gleder oss.